Velkommen til mitt hjemmekontor. Nå skal jeg vise deg hvordan jeg spiller inn de fleste videoene mine. Jeg har nesten 1000 videoer liggende på YouTube, og nesten alle sammen de spilt inn med et webkamera med en ekstern mikrofon. Dette et enkel og god måte å spille inn video på, sånn som jeg ser det. I hvert fall under forutsetningen at du ikke skal bevege deg så veldig mye. La oss se på hvordan dette ser ut hos meg. Jeg spiller inn videoene mine på en bærbar PC. Den jo litt over gjennomsnittet i prosessor- og RAM-kapasitet, slik at den behandles på en god måte. Sånn som du ser på sidevideoen, så ser du nå at den står oppe på skrivebordet mitt. Vanligvis så gjør den ikke det, fordi at når den jobber hardt med video, så kommer det ofte mye viftelyd, så jeg setter selve PC-en ned på gulvet. Så bruker jeg ikke de interne mikrofonene i den bærbare PC-en, jeg bruker heller ikke det interne webkameraet. Dette kan du godt gjøre til å begynne med ved å løfte den bærbare PC-en mer opp, så du kommer i øyehøyde med kamera og øyne. Men etter hvert som du skal begynne å utvikle dette her og få til bedre kvalitet, så min anbefaling å skaffe deg en god mikrofon. Jeg har min Blue Yeti som jeg snakker inn i nå, den har jeg brukt i veldig mange år. Den veldig praktisk i forhold til å snakke inn lyd når du sitter stille. Men som du fort merker, når jeg bøyer meg bort, for eksempel å titte i det andre kamera, så blir det dårligere lyd med en gang. Jeg har også tatt på meg noe en relativt nyinnkjøpt ting jeg har, nemlig en myggmikrofon. Jeg har kjøpt inn en mikrofontype der jeg kan spille inn med en mygg som går trådløst til en dongel jeg har her borte som kobler seg inn på USB-inngangen på PC-en. Og med den så kan jeg få til bedre lyd hvis jeg ønsker det, hvis jeg befinner meg lengre unna mikrofonen. Webkamera jeg bruker en Logitech Brio. Den kan spille inn opp til 4K, men den programvaren som jeg har brukt siden 2008, som heter Camtasia, tidligere Camtasia Studio, den har ikke funksjonaliteten på å kunne spille inn 4K-video i denne løsningen. Av og til så bruker jeg en ekstern videokilde, altså en annen programvare for å spille inn selve videostrømmen, og da kan jeg få til 4K. Sammen så har jeg nå da satt det opp slik at jeg har et webkamera eksternt, jeg har en ekstern mikrofon, og da har jeg egentlig det jeg trenger for å spille inn gode videoer. Da hjelper du også med nøytrale bakgrunner og god belysning. I utgangspunktet så kan du få til et relativt billig og greit oppsett for å spille inn video ved å bruke webkamera og en god mikrofon.